i Jesu navn. Her som Gud finner en mann som setur se upp om konufolk. Lem endurtekka her som Gud finner en mann som verliga setur se upp om allt det som för kona och klautna mönar till er flöjtande gav mycket, halt munvitar. God har sagt, Guds år säger så och så, du ska akta. Här som God finner en slugga man, här är han funnit en ordentlig man, som brevor från att hans första fallna Adams. Fyrst i Adam fell, tog han lusta i etter evo. Tog fell han, det er hans problem. Ormen tål ikke høsla, ormen kom slett ikke høsla vi han. Ormen tål til evo. Hans tro ble ikke vært at han lusta i etter konu sinne, og han åt. Her som Gud finner en mann som ikke gjør det. Og her som Gud finner en mann, edla menn, som, ja, må Gud salva det som skal sige, og salva tunn i øyre. Her som Gud finner en mann, menn, eller menn, som genga stikk motsatt tøyar andan, og sier tøyar, hver andi i heimen nå, andi hese heims, hver andi virkar i bøtten av luten sinns, djevelsens andi, andi hese heims, til heimsens andi, og Guds rúið gongur það stikk mótsatt. Sæst þú, Guð kann bara brúka menn som elskar hann og pumsuna konu. Og það finna konu sér ekki úið það. Það eru devulrendar. Konufólk, það er devulrend. Og það er bara og í hælunni hórðu áttur jörskvöldi at du varst, nei, hon er færen fra honom. Hon er færen fra honom. Tvei tilfeldir, tvei tilfeldir, hon konar svitja. Brauta tjunabann sottmalan. Det øynaste at jeg sier i min hjert, ta var den, ass. Jeg er bare glæver fyrir etter hånden, at bare vera ansom alls. Onga trubløkar, ass, lorsnum. Skal man hefa konar fag, finnarslega, jeg sier vi god, hef du skatt meg en av konen og løg henne så til munn. Og lett henne være etter tøyne hjerte. Og lett henne akta til og elska til og be om å få en mann som sitter til hagre. Og så møgna det. Så møgna det, ikke bare si det. Jeg be om en mann som elska i god mest. Og så møgna det slett ikke. Møgna det i røv ikke. Det finns det en av görande som vill jag mån... Gärna vara före, ska vi ha en före ska kunna, ja. Ska jag ha en? Det är föring för stor nef. Och skriver före för stor nef. Tog er hatta profeta rönden, lägg mest till... Det er bare en profeta rundt i Nye Testamentet. Den som ikke veier kjenner dette, du har det fyrre innslag som jeg har for Trim Kvaldus igjen. Jeg er utrolig til å ta seg en time og 40 minutter trus folk hittje etter deg og på første dagene. Og det var ikke av min primære kanal, det var av min trio kanal, som er så pekkeløy til her bare noen få video. Og 23 folk subscriber, ikke 200. Jeg husker at 20 folk har hukt, så trusk jeg, tror jeg fjør det. Og tror jeg 20 timer var ferdig, så var det en trusk. Det er nok så godt. En time og 40 minutter, og med så sørst evne som jeg til. Jeg tås ikke slett ikke før jeg vil være populærer. Jeg fløyter av det.
Jeg tåse sannløygan fyrir sannløygan skilt, og så kunne du bare gjøre av dette. Det er bare tikkare problem. Det er bare være tikkare problem. Sars du, ta i han sier her i 4. Korint 14. Vi nevnte det sørst, tror vi ikke atter. Lette kvinner fra 4. Korint 14. 4. Lette kvinner tikkare halda tøgn i kyrkjen, til det er ikke løft tøgnet tala, men tøymen er bøy er vær under lytne. Tia og vær lytnar. Akta, kjenna seg plås. Kona falskje. Hatta hatta av djevelen og snutta harskalige. Opprørska asene, som svøyde som mann for glatt vekk. Jo, du kan slett ikke støle på. Du kan slett ikke støle på vesterlensk konefolk i røver. Jeg har snakket med mann, atna mann, atna mann, nøyna. Jeg har givet opp. Jeg har givet vestlenska koner opp, sier jeg der. Det er ikke slutt i snakken. Jeg forstander øyelig vel. Som Øystein Leuen sier. Og om der vil lære når han lot, let der spyrja sånne rekta venn høyma, til til en skam tja kvinnerne tal i kyrkjene. Kvært, kom år gods ut fra tikkun, eller kom til at tikkara øynans. Så sier han, om nekra mævur halte seg sjálvan að vera en profet eller andlegan yfir höfur. Vilt du ikke vera en profetur? En profetur, og her, merkir ein sann, eit satt bóberi guds, eller andlegur, til ikkje kjötlegur, men av sannun andlegur. Ja, så det god du elskar og honum du fylgir, av heilun hjarta og av sannun. Så du av sannun andlir. Skildu det? Det er en lysande. Lät han vir kjenna at tingene som skrivet til tikkara bøyene tja herran. Så kan man bare studera Guds ord. Ja, at det Guds vilje. Vi suttja det. Vi suttja det. Gånger høyt attur til Fyrste Mosebøk, troi. Vers 16. Herren säger vi evo, Adam skal stjötna ivert här. Han ska råa ivert där. Han ska vara tun herre. Och ta du särst en sanna godliga kono, så kvar jag särst du? Det Debora? Det Ester? Det Jael? Det det här som tycker damer det. Nej, det är Sara. Och kvar prysar Guds ord Sara för det? At hun var eimjuk og undergiven og kallet i sin mann fyrir herra og i sin hjärsta. Lugist henne til koner. Jeg kom ikke å suttje en av kvinner rastevne, først i kjelten etter Nesvug, etter Norrlandhusen, etter nekraft henne, som lærer Guds ord rett. Ikke en av. Og det var søgnet det var at evig er bøyen nærkast henne. At læra det som suttje i Guds åre om hese ting. Om kjensbøyte, om rollemønster, og i bøyblene. Jeg lærer det om bøyblene. Det ikke mine meninger, det Guds meninger. Lætt han virkjenne at tingene som skriver til dere bøyen til herren, så du, heldt du til å være en profet? Eller heldt du en annan være en profet? Heldt du Jekvan Zacharias han være en profet? Han vil kjenne ikke etta. Ja, så han ikke. Kvarske profeter et andligur. Han profeter som han svika profeter? Han andligur så han satans anta? Det har vi vita i 20 år at han hever. Jeg vet at han hever til han. Han vittløyere av fyrst, han vittløyere av fyrstu skuffu. Av fyrstu skuffu. Og en pådraver babsa vittløyere. Det var lengt siden han lukte etter henne. Men for dømer han så vel. Hørte du han i Alinten i Gjørskvalde? Hørte du han av Iktus? Hikk hver gang her, teller her. Og en pådraver oppdubbaver vittløyere. Ikke en profeter. Han stender ikke profetarøyndina og i Nýja testamentet. Hette er øynasta profetarøyndin og i Nýja testamentet. Til at du skal virkjenne Guds bo om hatta.
Du kvært ger hatta, hatta ger te at tu rúsur upp um te sum góðu sett undir te og setur hana undir te. Og so kvær ta yvir te, ta góðu yvir te. Letu tu konu koma upp um te. Sortu gingin undir satan. Ikki ta konan er satan, men ein kona sum rúsur upp og pumsun mann. Og til hennar að vilja hennar að barða í, ég skal knulva manni nýjur, hún devilrent. Og letur þú hennar stúra þær, svo stúri satan þær. Og þú elskar þú slett ekki góð, þú kennir heldur sjansar óir, þú slett ekki góð lýr. Þú faktisk skuit burtur í höttunum. Og þú ansi meður út þær. Og kvinnan það veikar að kjæra, og við sáum til að Paulus lofar ekki kvinnu að frálæra til að hún verð tæpa. Ja, men les bøyblina, folk! Það stendur að tæpa, djævlin vittlaudjana. Til það fyrst að þú lærir. Og svo Paulus sér bara, nei, ég lofi ekki kvinnu að læra, ferdut. Og nú lofa þið kvinnu að læra. Og þið haldið þið kun vera gæv. Þið ekki gæv, þið önd. Þið önd þið sem gera þér. Önd. Þið ekki gengin fram og störi andlilaga. Þið ekki gengin fram og störi kærlaga. Þið elska bara þig sjálf og þið fulla hansins anda. Þið elska ekki góð og þið kenna ekki góð. Þið sem gera þér. Það vóti ég. Það vóti. Sjálfandi vil góð hafa menn sem elska hann mest og seta hann ofast. Við lausum þetta her í valdapyramidinu. Góð fægir, fyrir okkur 11 og 8, 11 og 3. Góð fægir. Gud sonur, mæverin, konan. Gud fægir, gud sonur, mæverin, konan. Dutt. Til en valda pyramida. Sonurin skal gefa sig under fægirin. Og það gjerði han. Og veit, kristnu menn vil gefa sig under Kristus. Hvis Kristus talar, og manu sér hann Kristus talar til mun, menur bæhir, fær og vitja tann og tann. Effekta trutjar la fyra fyrir austin mjönni fyrir smyra með brei, fær og vitja tann og tann. Ég ætti að gera til að vera fær og vitja tann og tann. Og þá ég kom her så sér hann, það var undi allt du komst. Því ég segi við damuna sem er fyrra daginn, ég maður að snakka af sjúra. Þetta byrst til mér. Men hatta kannst du bara upplifa og gengu í vissi herrin verilja yfir þær. Og en meður sem laufi konu sunni að vera yfir sær, hann ekki meður. Hann ekki meður. Hann veit ekki hvað að meður Hann ekki gævur. Hann ekki mér elskandi en menn. Hann burtar en ekkar. Og ég skal negv heldur vera konu leysur alla munna degar en að hafa konufalk yfirhöfur som yfirhöfur heldur til. Et þeir kemur på tel að knulva mig af eða róa yfir mér, bestemma yfir mér eða sé 8 år yfir mér. Hvis hún ekki forstendur til og hefur sett úr Guds óri og vil akta það úsunni hjarta Gud sier, jeg skal være undergivet med mann, så vær jeg til. Hvis han ikke hever tann innstillningen, og at tjonabandet til deg en kjeler, så kan han halte seg av pavane til. Det ikke sånn, Janne. Det skal nekvalde være en som handler. Om du overhøver helt det vil være antlige,
Eller profet, så skal du virkjenne at dette er bøyene til herren. At mennene er løya. Mennene er og høtte. Mæveren er høtte. Du sitter ikke til at løya. Du sitter, du gjør ikke valde til styringene eller løslene opp og i hendene. Og du veikere at kjeren noen. Det som Guds ord sier skal være undergivet til, eller whatever. Det gjør du ikke. Hun vil kalle det veikere kjære. Og vi vet at ønsken kjære er sterkere enn det veikeste lige. Gud vil ha sterkere, men ikke som ikke er sterkere i seg selv, men som har vært fast hjertet. Ett fast hjärta. Ett hjärta som här som kvör där fast, kvör där stärst. Du höver mansens är Kristus. Och är han det är den sannor kristen mäver kvars höver är Kristus, så höver den stärska man. Han är inte stärsk i sig själv och äntliga. Tyst det han är rävla gott tillfär. Men han bråten i seg selv, bleiter i sin hjärsta ifyr Kristi, så Kristus sterskur i honom. Så det en andlig mævor, det som vi søtja, en andlig mævor, djeves jo under Krist, djeves Kristi i mær. Jeg laver ikke konene som under mær, jeg kommer opp i mig og tala nyer. At hon skal høyra fra honom som iver mer, og det skal komme tjøkken henne, hon er over under mer, så har du hatt det øvått. Hatt det perversjon. Hatt det perversjon av fyrste skuffe. Jeg lover kvinnen inn som eldstar, lærere, pastorer, andlig perversjon av fyrste skuffe. Det fanaskaper. Ja. Fyrra Timotheus Timotheus 2 fra vers 8. Tu tess vegna sonur mun ver sterkur í nøgini sum í Kristi Jesusi. Og de ting som du har hørt av mer, mellom mange vittner, henne som må løyde til trofesten mannen til, som skulle være fører for at lære andre øyne. Hette Guds minster. Hette og gjennom hira breve, jeg vann Devils hjärsta, Zachariasen, tog en djävuls impregnera i vittlöjar du ärst. Ikke petty antallur, ikke profetur. Vittlöjar är kvad värst. Te ting som Timotheus säger hörst av Paulus. Timotheus säger färast vid Paulus, han är hörst av Paulus. Jag fick att det var Paulus. Paulus var her, han innsette meg. Minnast ikke han sier at disse tingene, ja, han var her i 2 år, han lærte det, og så sette han meg. Vi tar du etter atler, konar øsne. De skal jeg, nå er jeg setter som hyre pastorer, de vil minne til dem og lære til dem. Vi skulle oppfruske dem, lære, og nå er det tid. 4 män här, nu är det tid, lärare. Ja, nu är vi samlade i attor. Kyrka Jesu Krist, nu är vi samlade här i morgon. Nu är det tandbrauren som ska ha året, han ska undervisa och lära oss om te och te. Nast tandbrauren om te och te. Konar, halte, mun. Och vad säger Paulus?
at om det nokku kona som vil vita nekka, let hana spyrja sin mann heima, hva sier han til? Til hans kona ikke allan det sitter brauti av, og at pastoren skal rattløya konuna til en øl mann. Nei. Hatta opprøstar seg med asen i her, han den heksin til han der, tek to rattløyana heima til hans sjolvun. To år til hans høtt, tek to lærana. Og veist du hva jeg har hørt? Nøyliga at ui styrun, ta kalla det styrun, men søgjant har for å teka kvinner opp ui missionshusene som eldstar til er avskil av funden og øron avskil tog at her vilja Det er slett ikke så mennene, det er slett ikke fri, det er slett ikke rau i vi til høyla. Det kører ikke rauliga og samla og som det var fyrr. Jeg hørte dette fra en eldre mann. Han sier til han er sitte i styrene her og her, og tar det bare våre menn, tar skjøter under noen bor her, tar verda ordentligt. Øyn tog seg i sen, og tar lust av og huks av, og tar var Det var edruer, alvorligir, og nýrstofan var, det var allt sott og semju, tar du veist. Sjolten det var av øynir, så dutt det var her. Nú sviðan konur komnar inn, nú det hektist, det du veist, og hvis det ikke fås noen vilja, så raupa der. Og ljótar, og tosa nýr av menninar. Og det som hender vi tog inn i det der sommer menn tog med slik at forst vi etter. Vær så kvært. I tog med ikke mer. Hadde det blitt slik stil. Og så rymmer det bare. Heier man så haft lise Guds år og hilde seg til det, så var han ikke hent. Så var han ikke ferdig av leie. Det Guds år er klart at elster skulle være menn til koner tar skulle være så og så. Og så det greit om han her. Det det. Det det. Elstar. Hinn sjei krøv Guds við vitjandi elstun og í Titus 8:5-6. Eg lesi frá FKJFO heimasíðu sum eg havi sjálv skriva til. Moini heitna er det at tíðast atla er stóra sá sjálvun eftir reglun sum tær sjálvar finn uppa sum best ber til. Og so sum best høskar enda tøyar andanum. Man uppför sig som om man ångar reglor hur finns fra gode. God hever hinvegin og i åresøgnen giv i okkon lang stikker som sier okkon helt grått. En ta i punktforme, hver i krøv god setur til søgnar hirar, samkommentanarar og elstara. Guds møgnhøyt og hese sørste tog nuværende, Hei gjørst vel, og jeg giver Guds åren om hese virskifter gjødla gætur. Tog god møgnar altså kvørst år han sier. Så i nummer 42, Jeremia 62, Matteus 24:35 og Titus 8:2. Titus 8:2 til det at god kan ikke likva. Matteus 24:35 er til at himmen og jør skulle genge under, men åren tjamer skulle ikke genge under. Nummer 42 med av vår liv ikke av brei i øynene, men av kvarjon året som utganger ut av munnen gods. Og Jeremia 26:2 så nekka luknande.
Tal öllis I år, legg ondki að trætt, takk ondki frá, til hvert år som góð mænar ef við skulle gefa gættur. Titus 8:5-6 Paulus skrifar til Titus her, Fyrir hesa grund leti til ettur að kreta oi, et þú skuldist seta oi rattlega tar lúdir som vanta oi, og innseta elstar oi hverjum stegi, ons og hegi fyrirskipa ter. Om nekkar veri avlastande, ekta meverin tja oinari ekta konu, hevande trufast bøtten, ikkje akard fyrir eurigiskap etla avstorli. Her sjei tingu jas nær, bæra snær lutla brotunun her, hattir det som han sier om elstar. Ta fyrst elstar vera innsettir av monnun og i myndeløyga under gode. Best Paulus til stovnaren av mønnhøytene og Timotheus, tan innsette hyren i mønnhøytene, høyt og myndeløyga at innsette elstar. Så sitter jeg, for hesa grund lett til etter a kretøy at to skulder sett og rattle tar loter som vant ui og innsette elstar. Paulus innsette Timotheus og han skulle innsette elstar. Nummer 2. Utan elstar høttu lúter veri vantandi og mønnhøttni. Så sitter jeg I vers 5. Skuldist seta og rattle at har lúter som vanta ui og innsetta elstar. Til sig vi visst har bara du færi og ongar elstar innsett, så høttu lúter vanta ui. Mønnhøttni hei veri mangulfull, som vi sier. Skraltøvum, ongar rattning, ongar styring, og hon er løst opp. Hon er vel opplåst. Ja, hvem setter man så? Jo, man setter tar som hever, man gjør myndeløyga tar til tar som god hever innsett til å bære myndeløyga og til mennene. Det ta inn løsende og til det øyneste som bøybelst. Alt annet kavhøyen fænnskaper. At innsette koner som pastorer og elstar kavhøyen fænnskaper. Kan jeg holde seg tabur av tofton og glivra med sjønshuset til gra blind og reivrent og devils impregnera av asen til dere for at han øynast I øyne av tilkon. Guds års vanvirande kloddar. Anga respekt for tilkon. Punkt 3. Ein elsti øyre at vera Eulastande. Om nekar veri eulastande. Han skal ikkje kunna lastast. Han skal ikkje kunna akærast, lastast. Det akærast. Det vil sige, lastast til akærast og I sannløyga. Sjåvande kan ognkvur akærast fyrir hver som helst og det hender. Men han skal ikke være, han skal være avlastande. Det skal ikke være mulig at lasta han. Han skal være så røyner og plettfrøyer som det finnes. Som det finnes. Nummer 2. Nei, nummer 4, omskylda. Ein eldste øyre at være ekta maveren, tjå øynare ekta konu. Det vil sige, hvis han gifter. Han ikke gifter, så han ikke gifter. Paulus var ikke gifter. Var Timotheus gifter? Var Titus gifter? Det var flere av apostlene som slett ikke var gifter. Og da Paulus sier til at han hei rattle gifta seg, så sier han ans og Kefas og Jakob. Han nevner bare tvær av dem. Var det ikke om at Johannes var gifter? Da var apostler. Det vil si at du ikke kan kreve at du skal være gifter. Men du gifter, så skal du være en slugge med som helder deg til øyne kone. Og vet du hva? Rymmer du en kone fra det her? Færen sier ungen annen, så du skyldig til å bo etter henne, selv om det var underskrivet skilsmissepapurene. Hun tøyen inntil hun fær ser en annen, og det er ikke at hun skal gifte seg ved henne.
Ta hun du finner seg øyn som hun svever sammen vi, som hun hårer sammen vi. Ta det ikke skilt til å takke natter. Ta hever hun finner seg en annan. Og ta erst du frøyer til å få til henne ære. Og du stadigvæk en øyne kunne med henne. Du stadigvæk ekte med henne, ikke øyne er ekte kunne. Du hei øyne. Hun ble håpeløs. Forgante av Satan, rymte og fikk seg en ære, for fikk seg en annan. En heks, en hår, en heks, en teis, en håpeløs gælla. Putt, glem henne. Så først du der en ære, og du stadigvæk øyne kunne med henne. Og du stadigvæk kompetent til å være beg, eldste, pastorer, whatever. Du plettfrøyer. Du plettfrøyer. Hvis du var svitsen, så sitter det ikke plettet til. Hatta skulle du færa forstanda, hatta forstendur ønsken. Øyne hver kan blå svitsen. Satan kan lokka og fylla øyne hver kone for at vi ligger til øyla latt. Ta gjer han på strøy på vise det. Og tar mennene som tar svitsa, ta gjer ikke tar til nekra svitsarar. Nå, ta gjer tar sjolvar til svitsarar. Jeg sier tar, du der tar. Det tar. Nuttjo komma fem ut av tuttjo fyrin det det. Konar som svitsa tjunabandet. Skulle vi flangta det og spola er vi fleggvar skrep og alla semlar som gjerat her. Skulle personliga gjørsta. Ekta mevren tja oinar i ekta konu. Hetta utelokar kvinnuligar eldstar. Tu kvör kvinna är äkta mävren tja oinar i ekta konu. Ette gods ho, ette gods reglun ongin, så hatta utelokar der. Hvis du ikke sagt at her, så du skoit på dyr høytunum. Punkt 5. Bøtnene tja øynen eldsta og at vera trufast. Hevande trufast bøtn. Han sier oss i ærastan. Han sier oss i ærastan tja Timotius at om en mæver ikke er fører for at styrir sin egna huse, hvordan skal han styrir samkomme gods? Tøy er det at bøtnene skulle vera. Vel opp alt. Det er sast. Er han fører for at styrir halda sin ikonu under seg, under givin fitt, og bøtnene vel oppdrigende fitt, så er dette en ordentlig maver. Han er høyt i sin huse, han står i sin huse vel, tror han også den fører for å styre samkommet gods vel. Hette er altså gods løyere minster. Gløm alt om PR-løyere, og ikke allmannen versjonen, og bakkafrost, whatever. Det er fløy flikvann og mykje hver modell heimeren kan komme vi. Hette gods modell. Hette gods vysdømmer. Hette gods hjärsta. Hette det som aktig. Hette det som gjev meg under. Jeg skuit jo alt anna. Det kan du bare takka deg av. Ja, det kan være funt i en konsern og i en større fyrtøk. Det kan være funt. Det er heimsins vysdømmer. Lett heimen og jeg sutt. Vi gott samkomma, så fylgjar vi gott åre. Eller kommer vi bara packa samman. Fylgjar ongum som ikkje fylgjar gott åre. Paulus säger, veri etterfylgjarar av mer, enn ta ons og etterfylgjarar av Kristi. Hvordan veri Paulus etterfylgjarar av Kristi? Han fylgjar hans åre. Og han lærte teg, nu gjev vi til kun tar forskriftene. Nu sier vi til 4 Korinther 11. La meg lese det etter. Fyra Korinther 11. Være til etterfylgjere av meg, enn til en som øsne er av Kristi. Nå pruset dere brøver, at dere minnes til min og ætlun, tenkum, og halda fyrskipanner, som avhanda i tenkum ter. Halda fyrskipanner nær, hetta avvísar fyrirskipanir. Hetta er sjón fyrirskipan sum man bæra gau til Korinthmonnetna.
Það sem Paulus lærði Korintmönjötni. Korintmönjötna. Það lærði hann allar samkomur. Og það að Gud hefur segja fyrir gott að kæra þetta úsut og er til því að hann vil læra okkur just þetta. Skilir du? Så kjer man til fyrstu fyrirskipanna. Men jeg vil haft ikke kunna vita at høver hvers manns Kristus, og høver kvinnunar mævurinn. Det ongen kvinna yfir mær. Ongen. Og høver Kristus god. Du sier god, god fægir, god sonurinn, han yfir mær. Så kommer jeg, og så kommer Så kommer evenar. Evenar. Og tåler du tjata, så du devil impregnerad, og du tar fotler av hansens anda, og du tar kvarske profeter, og du tar ikke andalir. For mer du skojbotter og blåster. Ikke kommer å se mer, 8 år, du kanst halta mun. Det kan du kanst. Bøtten skulle være trofast, ja, punkt 6. Bøtnene tja øynene eldsta må ikke være akkard fyrir eurigeskap. Ikke akkard fyrir eurigeskap. Helst ikke. Tja om det kunne være akkard. Øynene kan være akkard. Du kan nemlig ha blivit akkard til at folk ikke tåla det, og så får det spinna søver, men det bara oppspående. Men tja om det bor i uisen her, at det skal ikke være en akkard som sannløyger ui, det skal ikke kunne pregvast. Det skal ikke være noe som tar avkæren kommer opp og så nikker alle jeg hatt av vid hvis du ervas nær. Det skal ikke være avkæren for eurigeskap. Hva det? Det skal ikke være stoffmisbrukere, drankere, siløsinger. Det skal ikke være håpeløs, tjauver og alt mulig. Det skal være vel oppdrien. Så svær oppdrien. Og fjolarøyder. Jeg slapper ikke hvert som helst. Altså, så langt som jeg bor under tætjen og tja pappa, så var det bare øyde, det var et akta. Og det rett. Det døgneste rettet. Det døgneste rettet. Og til at gjør man ikke, så fer man øyde kraft ut fløytende kjeld. Det helt alvorlig, så kunne det være verre. Ja, så helder man, og fjolar høyt, jeg lær meg helder passe på. Inntil man 21, 22, man finnes ikke utbygging, man fyrir ut. Og da man vaksen til manns. Og så fyller ikke til øynene. Da man finner ikke noe, man helder fra avvisen ting, og oppvaksen innenfor avvisen ting, og da det kommet inn. Nå, det gjør jeg ikke. Kanskje man snavar de første togene og synder, Og man fyrir stettland jæst det, akkar som en kolvur eller som et lamp, det stettla, det dettur. Men knappt lennan så, tar det blir en tjej 8-9-23 år, så du fastur. Og det har vært to resten av løvnum. En pastor oppæling. Øysene til at være en lærersvøyner, en disciple. Disciple. Disciple kommer fra disciplin. Vera disciplinerar. Det att gänga under ea. Ordan. Vera upplärdor. Läro, svojnor. En svojnor till en som gånger in i läro. Han lärer. Han lärer. Och ska vara lärdor. Och bliva utlärdor. Och i ödlån tog som Jesus över på Jakon. Matteus 28. Lære deg alt som jeg har bøyt til kunne kjenne ut. Så stendte punkt 6, og bøtnene, ja, punkt 6 var altså, det skulle ikke være akkurat for øyrigeskap. Det stendte vers 6. Punkt 6, bøtnene til øynene eldste må ikke være øyrigeskap. Eller øyrigeskap, vers 6. Ikke øyrigeskap. Vet du hva i bøtnene det mest øyrigeskap av alle bøtnene som finnes? Bøtnen til pedagogen. Det har vi hørt fra alle mulige.
Ta segja folk sum hava nekk við barna, du veist, þessum barna. Eg snakka við einhvern fotograf sum í 20 ár hefur fotograferað börn. Og tæta, hann segir tæta, kemur barnafamilja utan að byggt einhverstaðni frá Morskranes í Loksjord. Kæra til havnar að taka hygg börnin hvussu ordentligt þeir eru. Maðurinn her, konan undir honum og börnini, þeir segja næstan sjött orð til svo fríalig. Så kommer akkurat asen ur havnene. Konan ikke mannen hvis han orsker ikke fyrir henne. Hun kommer her, og bøtnen til farta ikke sitter still og en løtu, og til akta ongan, og til bøtnen til pedagogen. Det sannhøyt, det kan du bare tekka der av. Det skulle ikke være avstorlig. Ikke er styrlig, vi er en orden, det skulle kunne styrast. Hvordan styrer man under vattnet? Man sier, nå ikke er. Og hvordan styrer man under vattnet? Vi kærløyga. Vattnet godt? Ikke snakke? Så det ta milda, ta milda, ta milda. Ryser det seg opp, så sier du tøymung hver skapet skal standa. Vi har en fastun egna brai, og en kvassarrød som stinker tvert til jøgnet hjertet. Jeg må heldur taka og sørja fyrir at akta, så gjør det det. Så blir det ordentlig oppe alle, og det blir ikke avstorligt. Og det skal aldrig ikke være! Krøv til biskopar. Hinn í einu tjöfu kröf og laubøyningar guds við vujjandi biskups embætinun og í Titus 8, 6, 9 og 13 og 2, 15. Titus 8, 6, 9 og 13 og 2, 15. Ein biskupur ein umsjónarmæður. Biskup kemur frá episkopus, episkopus, epimerkir Iver og skopus merkir skop. A skop til en sjónarvinkel. Epi iver, nekka som epist, ta ber av, ta flyr upp om allt. Epi skopus til en som settur ovast at hava omsjón og styra hala strengur og sia. Styra, arna fyrir. Ta skal vera mevur. Og hvert så en biskupur? Jekvan Fruriksson en biskupur? Ja, og jeg ser, satans helvedes falkakirkene. Her kan han være biskoper, alt hva han vil. Jeg vil jo ikke fauta for et helvedes. Ikke høyt. Han tåler og forsverer hva en djevel enda en fastlærere, og du en ordentlig godsøttende prester, så kan du bli kallet for høyr og kortur. Så måtte du fælle chips. Så måtte du fælle chips. Johannes Fonsdell, Hans Eiler Hammer, Åke Olofsson. Mest edelige prester vi har haft. Det ikke plass for dem. Anne Jesu Mettebel, plass for henne. Theodor Nossøt, plass for henne. Det plass for som Develende Nossøt nå, i Falkakirkene. Hinn í einu tjóu kröf og laubøyningar guds við vujandi biskupsembættinu, ja. Ein biskupur umsjónar með að voru stefbundar í kyrkju eðla mæni høyt. God eir altså nekvar biskupar í fyrjunu det. Ein biskupur egentlig ein hýri. Ein hýri. Og í praxis blöðu mæni høytin svo stær at her nekvar elstar, så kan hýrin som blivna sindir eldri Så han hever en ungan, han kan innsette han, vet du hva, vi to hyre, men han vil stadig kalla vår, han vil kanskje kalla vår hyre i øysene, iver hyre etla vil han kalla vår biskoper, men en annar vil så hyre, pastorer, men så fyrt han den eldre hyren oppi eldstarøy.
tar 6, 6, 8, 9, 10, 12 männer som sitter attanfyrir pastoren tar han talar. Men, ikkje ein kone folk har hekst tar han mittelen, ikkje ein! Hvis du allar der vera andligur, hvis du allar der vera profetur, hvis du yfirhøver yfir virin fyrir Guds orde, så skal du gjerast vel og bodja fyrir Guds orde. Eller kanst du halda det lengt vekk fram her, til det einaste voit. Nu skilji eg hvoi Gud setur, nemlig hatta fram som ta definerande hver andligur og hver sonum profetur. Det er en mæver som ikke elsker konesøyene og konefaltje mer enn god til en som sitter god overast. Sitter god overast, så er han av sånne livet der. Så er det under hånden. Du skal være under hånden. Så er han tøtt. Skal han ikke være tøtt? Eller held det til å kunne råe på om han når jeg gjør som jeg vil? Jeg synes ikke om konen, når jeg vil ruse på om det og gjøre som jeg vil. Til råløse. Til opprøster. Vet du hva Satan merker? Opprørere. Opprørere. Satan vil ikke akta god. En opprørere er en Satan. Satanisk lorst. Sataniske hekser i det. Opprøster er som heksakunstsynden, låser vi sørst. Heksakunstsynden. Og leser til Guds år og sørst det her klart her, og sier, nå, jeg lærer ikke gjøre det her. Jeg er for å implementere akkurat PR-modell til Toyota-konsernene. Det er ikke øyne vel her. Det finnes skille på en 600 starfolk her. Og jeg er for å behandle mannjødene nå, når jeg blir en eldste her, jeg er for å behandle mannjødene som et annet PR-prosjekt. PR-mesker, personal relations og et eller annet. Starfolk har samskipet, du vet da. Det er en voisint, men det er ikke Guds voisint. Guds prinsipper færre inn til hjertet. Og det første at han skal være til høtt, ikke kona, eller neka konefolk. Du, hvis du lover konefolk på en te og sitter her, og helt tævra godt, ja, gøy, hva skal du, hva vil du lære akkur? Så du skjøyt på etter høtten. Og det vil renter, og slett ikke eknaver, til neka som helst, og neka er mann i høyt. Ja. Titus 8, 6-9. Men minst til hva biskoper kommer fra. Episkopus. Det iversjøen, eller omsjøen. Men King James sier bishop. Og bishop kommer fra episkopus. Episkopus. Episkop. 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 Biskop. Bishop. Og biskoper, det kommer fra episkopus. Men du skal bare vite hva det Du, en biskoper må være avlastende som omkjønner med oss, du? Som omkjønner med oss. Det vil si han en omkjønner med oss. Det vil si at langt her har du året tukt. En biskoper en omkjønner med oss. Til likvi. Som omkjønner med oss gods, ikke selv reien, ikke kjøtt fyrsten, ikke given til voin, andjens lovare, ikke given til skittna vinning, men han elsker jeg av gauen mannen, edruligur, rattvoisur, høylavur, frahaldande, haldande fast hitt trufasta åre, så som han er våren lardur av hverjon, Paulus eller Timotheus, her sitter han med oss, men han er lardur av øren mannen, Det sæv ut i 17. Timotheus 2, vers 2.
fata så inn. At han må være førefyre, vi høylnæmare godslæro, bei at åminna og at sannføra andmælararnar, en andmælare til en som motar i møte. Vers 13. Hesin vittnesbúrur er sannur, hvers vegna harsta tår kvasslega, et tår med að vera høylnæmir og i trunnu. Så det kapittel 2, vers 15. Hese ting formæna, nøy tæla, og formæna, og harsta vi öll myndulauka. Læt ongan mann vannvira til. Og her som skriftbrotunum, som áminningar til Titusar, finna vi 21 løybøyningar. 21 prinsipper til biskupen. Nummer 8. Biskupen må være eulastande. Du en biskupen må være eulastande, vers 1. Nummer 2. Biskupen omkjønna med over gods, som omkjønna med over gods, vers 2. Punkt 3. Det som biskupen omkjønna med over iver, tilhører gode. Du som omkjønna med over du omkjønna med over gods, omkjønnarmæveren gods, som omkjønnarmæver godsa, ty omkjønnarmæveren gods, ta det her øsne gods, som han hefur omkjønn iver. Og hetta prekvast vid gjerningen apostlarna 28. At vera hýrar iver fylgje gods, som han hefur vunnet sér við sin egna blaue. Så det gods, ty gods, og det som du iver og skal løybøyna og føa og mæta og alt det her styrkja til Guds. Så god er alt. Han yfir öllum og han yfir þær. Han ikke yfir þær, men en konufolk? God ikke yfir þær? En kona yfir þær? Så god ikke yfir þær? En kona yfir þær? Så Satan yfir þær? Hefur þú ekki tunna konu undir þær og Kristus yfir þær? Svo hann andalur perverstur. Punkt 4. Biskupurinn má ekki vera sjálfræðin. Vers 1 sigur ekki sjálfræðin. Biskupurinn má ekki vera kjött fyrstin til punkt 5. Ekki kjött fyrstin. Stendur vers 1. Ikke kjøtt fyrst, ikke ildsintur. Han skal kunne støyre som en sønne sinne. Det ikke her vi sagt at han ångkende ble ytler. Nei, ångkende det på sin plass ble ytler. Jesus ble ytler. Paulus ble ytler. Peter ble ytler. Men ikke alt og ikke så at han ångkende klarer støyre seg. Men folk held det til at han ble ångkende ytler. Jeg så føler det nok. Så det så han ikke med over øynene. Kanske älskar han inte. Kanske mönar han inte. Kanske är han bara ett urbojna skvatt. Kan ni ta det? Inte en hundans lort. Och det kanske du tänker akkurat som det är. Och det är mönig och gällsynne. Och här är det på plats att plåsa blå idlor. Och här är det på plats att plåsa blå fjolkande idlor. Fullständig på plats att plåsa. Man må då skilja mittlen. Det grönsor för alla tingon. Ankut det hade på sig plats. Ankut det mötte den där grönsor. Vad ska nu för det är om grönsor här? Nu är det på sig plats att. Nu är det på sig plats att bultra ner vad bor i skällt allt det av. Men det var det inte ären. Allt är inte lika. Allt är inte bara en stor gräsoppa. Tingen är det ett skilt. Punkt 6. Biskupurinn må ikke vera givin til vun. Han må ikke vera fallin til. Givin til. Ikke hafa givin sig sjálfan til vun. Ikke givin til vun. Jeg vil sagt allar best. Og man angar det drekka vun. Hva hund skal han drekka vun til? Biskupurinn må ikke vera nekkar slåare. Det merker ikke at han ikke som einafer ankrar lopo att det var ett landa här ankar bred in i hans hus så blev han bara han knallade två män nior eller två
onkur vildi taka nei taka ella George inn á konu hans er hann blá rævli illur hann faktist fyrir boldra hann nýr men til 20 år nei það verði kannski 5 år síðan ja það forstandi ég vel það forstandi ég vel men hann skal ekki vera en slóar er en bardiga seggur som givin til það ikke en slåar men jeg har slitt tvær i min løve Og det var sjálfverju. Jeg fyrir ikke bare yfir bara og leið upp til bardega. Men það gjør ikke mittlan slåara. Jeg skal ikke vera, altså, han skal ikke vera en slåara. Biskupen må ikke vera givin til skittnan vinning. Skal ikke vera travur etter skittnan vinning. Skittnum vinningi Þið óærligt og þið kannski fornegv og þú veist svo sem ekki ærligt, svo sem ekki rætt svo sem ekki rættvúst Það skal vera rætt Punkt 9 Biskupin má vera ein elskari af gestablutni Men ein elskari af gestablutni stendur vers 8 Ein elskari af gestablutni Han skal søtja högt upp på det här, søtja størst upp på det här. Så folk kommer in og skal sådana blöjer. Han ignorerar ikke folk. Ser ta stora och gesta blödne. Punkt 20. Biskopen må vara en älskare av gavun mannum. En älskare av gavun mannum, så vi tar i vers 8. Punkt 11. Biskopen må vara edruligur. Edruligur stendur vers 8. Edruligur. Det merker ikke til at han sier drusjen av vunne. Det merker til at han edruligur i sinne. Omhugsande. Ikke drusjen av sunne dreimun og fæupalt drusjen av haumun. Nei, en hugsande mever. Du kan spyrja han okkur. Han sier, la meg hugsa om at her. Jeg skal gjeva deg svært. Jeg har hugsa om det. Hugsa om det. Eller i øynene bøk, jeg skal bare lese det som stender her om at det her, og gjøre det et ordentlig svær. Så det noen edruer med over. Punkt 12. Biskopen må være rattvoiser. Rattvoiser stender vers 8. Rattvoiser. Du skiler. Biskopen må være høylaver. Høylaver stender vers 8. Biskopen må være frahaldande. Frahaldande stendur vers 8. Frahaldande fra hverjun? Frahaldande. Fra öllum tøy som kappast vi hans er kall. Eða sér að bæja vun, tobak og sjónvarp og uidrott og bingo og allt anna som kan eta hann upp. Frahaldande fra tøy. Det ikke det at han ikke kan fære en fællbalskamp, eller kan fære en stævne og anker tog, men det ikke så at han fyrer hverja fyrer, det som han lever fyrer, det eneste, når han kommer ut om møtesalen, så det fællbalskens utgjørskvalde. Ja. Så han en verslig klotte. Ikke verdur til aller fjernaste. Jeg sier det som eldste. Punkt 15. Biskopen må halda fast hitt trúfasta orri. Haldandi fast hitt trúfasta orri. Halda það fast. Fast. Hann fyrir ongandi sverar það sem hann hórði sústu fyrir hann vera GLS. Til að tannvefrin segi, ég lesi önnar bók tja Bill Clinton. Nói. Ulla Billy Graham. Gef mér kraft. Nei, hva sier Bibelen? Og det er ikke bare hva sier, bare hva kan jeg finne i Bibelen? Nei, hva det mest definerende, grøyeste, hva den rette teksten til at her? Du, det finner du. Du finner som regel tekster som hagre og rang, eller mer definerer, mer autoriterer. Og tar mest autoriterer og
til kyrkjuna og laup þar sem innihalda mest ljós til kyrkjuna, það vil segja samkomi Jesu Kristus, til að finna í bröfun Pálusar. Til að hafa að skrifa í nýtestamentlegar tói til mænihautnar í nýtestamentlegar tói. Så til her til laup fyrst og fremst. Amen. Ja, og så finner du kanskje stør brot, og det tungt til å lese. Det til mannsjavnistisk og et eller annet, men så finner du akkurat Ankra sover kongabøken, eller tja Ester, eller dømarabøken, akkurat, ja, kan hette lære akkurat? Og så sørst du ikke til at her var alt landet frafattelig, og det var en neilåsen, og god gjør det til å bære her, men alle ærestene her som landet var nøkkelund i orden, her fann god ser en sannan profet, eller en sannan kong, en løyeste folk, som alle var menn. Og det tåler man ikke høyre. Så egentlig det en feministisk ante som ryser opp, en surer. Han lukter av kvinnepisse. Jeg heter han. Som ryser opp, og som skal teke alt iver, og mennene skulle bare sitte og tige og spille fitter, krossa bøynene, sitte og ankjæv og gjerra. Og konar skulle teke iver. Ta kontet øye, høyla lortet, og jeg færger ut. Og ja. Stående av den husmøyne, vi kunne være 2, 3, 4, 5, 8 land, og pikkeløyde, nekvelder. Og skulle det hent, vårt kvært, nå blir det ønsomhattler etter, jeg ser helt ønsomhattler. Jeg begynner jeg ønsomhattler, og fra at jeg begynner jeg faktisk, vi er som samme, alt det som jeg har tale, jeg synes jeg 8, 9, 20 år jeg har tale, det egentlig, her løyde kom jeg trett. Alla tær uppenbaringarna och tær särskilt tingen jag talar om, tær vi talar om. Och i Aravus. Det är inte nytt. Inte kommer där övast, det var inte väl. Men det som jag säger till det här, alltså, hur så vikur alla väntar. Följer inte mer, så följer inte stadig av Kristi. Jag följer inte stadig av Kristi. Om så ska jag göra det ansomadlar. Og tar vi vær ut i skåpen, tar seg ofte vi falt ikke her og lommet her på en. Og sånn teg som var sammen med meg, var Eva Blekker ute med kjønnsen, så var vi nøkker sammen her. Og jeg sier, altså, jeg var ikke skrivet stendur til et her og til et her og til her. Og etter ferdig, jeg fyllt ikke om jeg skal være ansamhattler. Ansamhattler? Det er det man slett ikke skilje. Jeg sier, om jeg skal være ansamhattler. Det märker inte att jag inte vill häva näkran att vara samma vi. Men de som ska, de som så vill vara samma vi, de ska vara av samma synd. Är inte intresserad av det och jag vara samma vi faktiskt som är av de övriga synden. Som inte alltid att akta Guds år. Tänk om det släst inte vara samma vi. Jag vill släst inte vara samma vi faktiskt som inte vill akta Guds år. Og jeg vil slett ikke være sammen med folk som overhøver, hever nøsene, venter til aller fjerneste med Ram og Pavan. Men det jo ting og spørninger som jeg tåler en varianse i. Jeg tåler en brevur som ikke flat earther, selv om jeg flat earther. Det tåler jeg vel. Og jeg tåler egentlig at han sintur ærvisen enn jeg og jeg omkring tenker. Du vet, det sånne ekkert spurningar. Men ikke til at han at han bror en regulerer falslærer, en som evnokter goddømløkker Jesu Kristus. Han kan være amintur og lærtur, vil han ikke vikanga det, så det ut. Og andre slukt ting. Ja. Hatta vær så 15. Biskopen må halda fast til trofaste året. 16. Biskopen må vera våren lærtur til trofaste året. Som han våren lærtur, sagt, et hætti da, pette fyrir pette fyrir pette fyrir pette. 15. Han må halda fast til trofaste året.
som han har varit lärd. Ja, men så må han vara varit lärd. Han kan inte bara komma in och en dam av en där ner. Han har inte lärd, men kom bara in, blev en äldste bara på en av en lycka. Nej, sitt du här och 12, 15, 20 år. Nu är du lärd, kom du nu. Hvis du vill trofast. Nu kan du vara en äldste. Som han har varit lärd. Sejan. Biskopen må vera förer för det. Vi heilnämare. Något som heilnämt är sunt. Rätt. Alltså avspilt. Sunt. Sound doctrine. Heilnämare Guds läro. Är sannföra. Jag ska vara förer för det. Vi heilnämare Guds läro. Är sannföra. Hatta upplevt det vi har Úslensk hún trúbúara og að sjáma sem hún í Reykjavík og annað fyrir hálfhemsunum. Ég konfronteraði hann við einhverjum kontroversiellum tingum. Og hann púra rauljur og ég var að sindu provokerandi, að sindu snakka í tútt og svart hann. Hann búið bara eftir að ég ánki orð hef að segja mér. Och så hukte jag nyr och hukte bara blodligen på mig och säger några ting. Hur ser vi här sån? Och hur du hukt som hatta? Och jag blev purast där. Jag omkann särslukt. Och vi såg det tåsa i en tumma. Och han sannförde mig. Och i min hjärsta. Vi några höllnomen argumenten. Som för i bibeln han är en bibelpjäs här han kunde tåsa och jag visste vad han menade vi och han visste att jag visste och han kunde bara löja med på ur någon tänkon som är väl vittlöjtr och då egentligen tog var jag en upprörstrare här men han löjte mig på ur då jag kunde bara sötne tacka gode för att han löjte mig på ur då jag fick fri av då någon tänkon här. Någon ting som är helt vara öjlig andalig, men som är egentligen vara hållslig. Det var hållsliga premisser. Ikke till att göra under, alltså att det är hållsligt överhuvudet. Men du kan vara gingen in uta och på hållsliga premisser. Så att du gör det kötliga. Nej, du ska göra det under gode andaliga. Visst du gör det. Så andaliga. Ja, Nujjan. Biskopen stendur ui myndelöga til at harsta kvasslega. Hvers vegna harsta tör kvasslega stendur i vers 13. Han stendur ui myndelöga. Han är ui myndelöga. Han hefur myndelöga til at harsta til at atala amina kvasslega. Punkt 20. Harsting hansara må sjálvande vera vi øyne velmøynande atlan. Sjálvande. Og til tess, fyrir jeg pregva til jeg, så stendur skriva i samme verset, et tår me a vera, vi edda, fyrir et tår må a bluva, merkje til jeg, et tår me a vera, høylnæmer i trunne. Han skal harsta dår kvasslega, fyrir et tår me a bluva, Heilnamer i trunne kvarjar andmælarnar. Så att här är det inte ärligir vittlöjter men alluika väl sanner som är vittlöjter och du innan kommer heter andmælarar som är ljöter. Är det ljöter och visst du luktar till att Satan hever en parst och isner och du särst till att detta bergist egentligen om mönjöterna. Så kan du gott röja dig upp som pastor och pojka där ut och själv hur flanja där av med allt följt sig höjder och nämna dig med namnet och säga att det ska gevas nu eller det ut till du kommer omgående hjärtor. Så du härstar där kvassliga. Så kommer du att skamma sig av med allt följt sig höjder och så är det bara att välja i till er att uppföra sig ordentligt och trycka sannlökarna och rätta sig upp. Alla må vi bara fara ut och stå en omkring kult. Som inte fyllt i biblina och som inte rött.
Så det punkt 21. Biskopen øyer at formæna ånder til amena om alt og avur våre last om høyleia lufsførslu og anna. Og i kapittel 2, 15 stendur hesar luter tala og formæna. Han skal forefyrja formæna. Formæna, tala og formæna. 21 punkter til biskopen. Degnar. Deacons, degnar til kyrkjotænarar. Og en kyrkjotænar kan være til ikke en som leser utgangsbøn. En degnar ikke en som leser utgangsbøn. En degnar en kyrkjulis tænar. Kyrkjan hefur en starv her, og så vi onkur settur til tæn. Og det menn. Og gjerningun apostlana 6. Gjerningun apostlana 6. Og i tøymun døvun tøy tæli og lærersvonnum ver markfalda, røstist tæ an knarran av grikkunun imot hebrearunun, Jeg tog at tåra åndsjur var fjaunajar og ytu daglig utjæningene. Tår tanto som fatøk og sauna inn i kyrkjene, fullt av brei og pengun klei og alt det hjelpar arbeid og så skulle ta gerast og ta sett menn at hava omsjån i vidu. Ikki koner. Kvoi, tog det skulle være ordlitt. Tu settar menn. Deal with it. Ta kalla av tår tölv fjölden av lærersvånden et sær og søttu Det er ikke røyligt at vi skulle fære fra Guds åre og tant båren. Hvers vegna brøver, hittje tid fram til kram mittlun, tjei menn av ærligun ommæle, fotlar av halgandanen og vysdømme, hverjar vid med a kipa i viresun starve. Tar sett du så, kalla oss tjei menn og valdo tjei menn ut som var fotlar av trygg og av halgandanen. Kanska koner av hjalp til, Men tar høyde bare alit av mannen. Jesus høyde bare alit av mannen. God høyde bare alit av mannen. Hvor skapte God så kone folk ikke utlevere mannen en hjelp? En hjelp. Og til tog på at kone folk for å finne seg plass etter, og kjenne seg plass, og være sett der på plass. Lett ikke hva det talte. Som jeg har langt sagt det. Jeg skal ikke heller være en som alder enn at hevende heks. Som jeg vil høre prøvere på er ruse på meg. Så vil det jeg og hundren hjemme her. Få inn næsta slag. Ikke problem. Sov godt. Klarer jeg alt. Jeg klarer jeg å vaske og gjøre støtje og vaske gulv her av og til og ditt og datten. Degnaner, ja. Det okkur grekst ord, diakonai, ætlanda, diakon. Du veist hva diakon til hjelpar, diakonissa, diakon. Til hjelp, til omlata, hjelpa til. Til det hjelpar. Og degnar kyrkjulis tænar i stedbunar kyrkju, ætla møgnihøyt. Fyrir Timotius 3, 8-13, hör nu, omdegnar. Som lös mot degnarna vera virilir, ikkje tvoj tungotir, ikkje givner till negvoin, ikkje gratir etter kittnum vinninge, det samma ramsan, störse, haltande löndar dem truarinnar och gör en röjnare samvisko. Och lät hesar ösnu fyrst vera röjndar. Det tar er kanska möjren... Undjer, kanskje nudjer i trunnen. Lett å være røyndar og gjerne tog. Nei, akkom damer ikke til. Du kan glemme alt om det her. Vi prøver enda nere i stein 4. Ta i du innsider en eldste.
Ta først du til regne og Guds år at jeg vil ha søgner til det. Tog jeg til jeg ringte for en eldste fra. Ta vil innsett, ta vil lagt hender av dør. Og ta noe som suler i bygningen, til antlige bygningen. Tog skal man være søgne. Jeg gjør det til. Det kan få alvorlige filter hvis du blekker en slukkan ut og sånt. Det kan være verja fast vi og sånt. Og lett hese av Østen først være røntar, så han lett har brukt degne en bete, verande funner avlastande. Da skulle være avlastande i degne en bete. Vet du hva? Han samlet penger, han er pengene under hendene, så knappt han manglet 430 kroner under egen. Og det spurte han om det, og han er tidsitt det. Så han ikke avlastande. Han skal ha funnet avlastande. En ta såløs mot høyre koner, være vireligar, ikke bæktalarar, edroligar, trofastar og gjøtlen lotum. Lett egnarna være ekta mennar til øynar i ekta kono, støtnande bøtnen sunnen og egnu husen sunnen vel. Ty at høyre som hefa brukt egna en bæt vel, utveja til sin sjálfs ogna gaua støvu og mykje dirvi og i trunne som av Krist Jesus. At det altså degnanir. Vi lausu fyrst om elstar. Elstir skulle vera einar konu menn. Ekta menn er ikke einar ekta konu, hver tjuna bandi vi vukur. Men oi tui búir etter eru menn. Du det stendur om tala bøtten skulle være så og så, du vorst. Ja, så er det papar. Tala øynar kunne menn, og tala, du vorst, ja, men det gifter og det papar, så skulle tala bøtten være så. Men det ikke gifter og andre bøtten, ja, så det ikke galtant for deg. Men det som stadigvæk galtant for deg, til det at tala menn. Det tala en lysande. Og det bøybilt som holdt, så da Flöjtar etter ui. Alla stegane. Fra fyrst og blessu i nu bøyblene, alla minn jöknun, det menn. Tvörst ur jöknun. Alla stegane. Ikki bara nastan alla stegane, men pura alla stegane. Ja. Punkt 8. Degnanir mú vera virilir. Vers 8 segir, lukkalausum mú degnan að vera virilegir. Punkt 2, degnan að mú ekki vera tvoi tungutir. Ekki tvoi tungutir, segir vers 8. Degnur má ekki vera gifin til negg vun. Ekki gifin til negg vun, vers 8. Degnur má ekki vera gradir að sittum vinningi. Ekki gradir að sittum vinningi, vers 8. Punkt 5, degnar mú halda löndar dag trúarinnar til kenna og varvoid evangelie og gudslær og bøybljónar. Haldandi löndar deg trúarinnar, vers 9. Punkt 6. Hetta mú degnanir gera og raunar samvisku. Altså, og í ærlighet og sannlöga utan hikl. Og í raunar samvisku, vers 9. Punkt 7. Degnar og at vera röndir og ærend har vera innsettir. Og let hesar æsne fyrst vera röndar, arnda vera innsettir. Fyrst vera röndar. Arnda vera degnar, han er unna röndar tói. Altså, jeg lærte ikke om bøypina. Punkt 9, degnanir kunnu vera mennkir, let hesar, let these. Så det ikke bare øyn til fløyre. Hatta var vers 20. Punkt 20. Åre degnur grekst diakonio merker tænari eller hjelpare. Så det altså en tænari og en hjelpare som en degnur En tænari og en hjelpare. Og hver jo? Akkurst. En hjelpare. Ja. Punkt 11.
Degnar må vera funnir eulastandi. Verandi funnin eulastandi, vers 20. Punkt 12. Degnar kunnu hefa konur. Så tar eru altså menn, ikkje konur. En ta såleis må konur tarra, segir vers 11. Og i Guds åre. Punkt 13. Konur degnana må vera viriligar. Fattar såna viriliga konu etla droppada. Du hef da betri utan anna devrenda heks. Det kanst du tekka mot år fyre. En ta såleis må konur tarra vera viriligar, segir vers 11. Punkt 14. Konur degnana må ikkje vera bæktalarar. Ikkje bæktalarar, segir vers 11. Konur degnana må vera edruligar. Edruligar, stau i vers 11. Vidur komum til punkt 16. Konur degnana må vera trufastar og öllun lúton. Trufastar og öllun lúton. Vers 11. Trufastar og öllun lúton. Apropå undergivnar sunnar ekta menn og öllun lúton. Efesus 5, 24. Apropå til heia. Degnar mover ekta mennir tja oinar i ektarkonu. Attur her, degnar eru menn. Læt degnanar veri ekta mennir tja oinar i ektarkonu. Sartu, ta i tar elstu eru menn, og ta i degnanar eru menn. Så åttu middlen her til omsjönar med avur. Her stau ikkje at tar skulle vera menn, her stau ikkje ui ramsinu. Men vi vita da. Vi vita da. Utfra 17 Timotius 2:2 ta i tingene som jeg har lært til Timotius, de skal til å lære ærer menn som skulle være før for å lære ærer øysene. Og en eldste en som kan være pastorer. Du vet, en pastorer en som tar han å være pastorer, blir eldste. Til her, her samsvær ui, eldstarøye og pastoren. Pastoren ein av eldstaranen. Tøy til såløys at alt som galdande fyrir eldstarøye øysene galdande fyrir pastoren. Forstatt! Bæren ser over sannløganen, og fløyti opp av hver måned kvært. Tøy da stendri Guds åri så til sannløgen. Degnar må være ekta mennesker, og øynar i ekta kone, ja. Degnar er menn. Som sagt, hver tjona bandet vi vikur. Der gifter, så skulle det være sludge menn som, vet hver, han hever øyne, han held seg til øyne, han ikke øyne som flirstar og fjæsar vi øren. Han øyne kone, etter hon, og til det. Men vet hver, han vil gifter vi hæsar i 20 år. Arne til å være en gifte ved en ærere, hun ble håpløs, og hun rumte til Norra, og hun hører en annan nu. Og så gikk hun 2 år, og han fikk seg hæsa. Han stadigvæk hadde øynene kunne med over. Men hvis han var gifte ved en ærere, og han rumte fra henne, hun bor her nere. Og nu han finnes en ære, vet du hva? Du blir aldri en kvørste hyri, etla degnur, etla eldste, etla neka som helst. Du blir en helvetes hårebukker. Kvørstu mörla minni og det kan du teka bjókstæflega. Er rýma frá sinni tjúna félaga utan bíblska grund og fjæsast við örun. Det som at drepa. Les Ezekiel. Om Ahaula og Ahaulipa, Herren sier, jeg vil døma Ahaula og Ahaulipa til Jerusalem og Samaria. Gud sier, jeg vil døma til hun så som tar døma kvinnor som fremjer hårdøm
og uthedla blå. Fremja hårdøm og uthedla blå til vi sett søjum søj. Og ta du sært ramser av sintun, så sært du oftane siløse og mår. Ta det kommer opp til siløse, ta nasta mår, siløse, mår, siløse, mår. Du vorst, ta byrjar vi minne tingun enn det, men ta det kommer opp til siløse, ta det tvillingsbøtje til mår. Hugsa om det næst fyrir du rævur en ungar konu til at stinga af frá sinni manni til en djævelsins heks og jangra en mæni høyt. Men hver er det? Jeg tror vi tar bort ikke lønge. Tyst du ikke løyta lønge etter det. Jeg finner denne djevelsens heks. Og hver er det mann i høyt? Det er alle stedene. Ja, Nick. Punkt 18. Degnar må og stjøtna bøtnen søgnen vel. Stjötnande bötnun sunnun väl. Stå i vers 12. Ösne tör. Familjan gånger in ut här. Familjan. Är den en god pappa? Dorarna styr. Han ska stjötna. Och konan ska vara undergiven. Han ska standa väl för sin egna hem. Han ska vara en god familjemäver. En gauur familjemeður ikke ein som letur konuna styrir allan og bara setja sig að sofa. Han kan gott sovna í stólunum at han setti allt skokk og mat og gav konun í ordrar og bøtnindi skikkasar ordrar drutt að kamar í dittum dattin og svo arbeiði hann utanfyrir og kom inn og sovna í stólunum til að fóði næsta leið. Forstatt! Jeg bor ikke der stål i ryggen, Galle. Det kan jeg til at jeg vet hvor jeg river meg. Ja. Stjøtna bøtten sønnen vel. Punkt 19. Degner må stjøtna egno husen sønnen vel. Stjøtna. Rul. Og ja, det la meg hitja. Det Fyrir til Timotheus 3:8, på ja. Fyrir til Timotheus 3:12. Hav tål. Let the deacons be the husbands of one wife, ruling their own children and their own houses well. Rule. Hver det som he ruleth? Det en konkur, en stjötnar. Du konkur i tunn huse. Konkur. Jeg har sagt det før, at hikket til danske kongshusen, prinskemaleren, nå døg han vil ikke være gjerra vår sammen ved dronning Margrethe, kvøy. Han vil være krenka over alt, han vil ikke krenka over at han fjerne 40 år, eller trus, eller whatever, eller ikke lykke leoi. Danske kongshuset kan skrubbe av det førjon. Han vil ikke være gjerrig som han vil henne. Jeg var kvøy. Jeg skiljer kvøy til fullnær.
Degnar mú stjörna egnu húsun sunnum vel. Altså, þar skal stjörna bötnum sunnum vel og egnu húsun sunnum. Það vil segja, tutt hús tutt slott til kongur. Til kongur guds. Tutt hús tutt slott og tunn kona undir der, tunn bötn undir der. Stjötna huset honom väl. Det säger Guds år. Och lät så vara du spotta till dövrenda skvatt du värst. Så flänna dit. Ja, det flänner inte mer, det flänner till Guds år. Guds är till hon. Värst höll sig stjötnan till ägn och huson sönnen väl. Josva segi, e og hús mutt vilja fylgja herranum. Gat mer vi vukur, e og hús mutt vilja fylgja herranum. Hús mutt. Så han hús herren og það meðurinn. Og som sagt, ég skal heldur vera ansamallur, så flöjtande ansamallur, allt lov ju djögnun och vera och vera husherre bara sjálfur än att hava en häx som heldur till att hon kan kappast med och knullvast med och bergast om till alla tugna om kvördan och er som är stjötnare husherre, det är det. Ja. Stjötna att ni ägna husen sunn och väl. Lägg annars märke till att huset i Guds åre verur allt i kalla mansins, icke konunar. Ty jag mävren är hödde och han är försirgaren. Han bygger röjre och böva hans är stövast höjma. Punkt 20. Embæti vel brukt utvegar ogna gaua stövu. Vers 13 segir, tuja tör som hafa brukt degna embæti vel utvegar til sin sjálfs ogna gaua stövu. Utvegar til sin sjálfs ogna gaua stövu. Undir menn, 22 år gamlir, få akkurat avbyrdarstarv, unglingapastorer, sundarskullalärare och ett eller annat såret. Att täcka sig av som praktiska här och te och te. Och så nu först och mör avbyrd och dutt. Vi behöver se här 4-5 unga här som hjälper till allt det här. Att sätta upp och täcka nior och bära bor och ta er sätter till det här. Avbyrd av tog. Och ta gärna det väl intill ta er 5-6-28 år. Nej, kan nu. Nu ska du bliva fast du mår du avbyrd. Och manglar en äldsta. Hever du hotell till här gau? Sars du? Tar utvea till sin kjolts och när gaua stövå. Och i samfället tar du höjla av. De som inte tryggva och fylltja och vilja höra och orska att höra allt det som jag började gå fram här i det. De utvea sig inte under gåa stövå och i munnen är ju. De är skräpa. Så har vi sagt munna mening. Tung kan vara som hon vill. Är hon tåld och inte att höra Guds år så som det heller så vill du köra ett år från där. Du kan skruppa där av. Och skruppa där. Vid Guds år. Ojna för en 2 minuter sedan så skriver jag akkurat spott. Som gånger i slåbratje och tvattlar och en förfärdlig spottar av klaunor och klotte. Alla kommer för att bo i här och snacka med mig. Jag säger han välkommen. Alla tackar några viner vissar. Jag fyrrökar mig väl, fann några avminnande, eande år som jag alltid har läst upp för dem. Och bänkar sin drasilj ut där.
Vikinar gengu svo tar kombar angandu og tar angandu skrifa aftur. Tar munna að sé okkurt innslæðin inn í netnun sem hefur sett kulda gustningar nýju jögnu Regina Regina og svo hefur bestemt nøy til besta best ekki fyrir snakka við mannen her. Lata kom bara gengu áfram og slá brotti. Og spela bútt dettu vötn og spela skoyt bútt. Skamma þig av dun klovnur du ert. Spillur ungdöfum på hann af matan. Þar eldur skuld lengt sérna að setja upp á pláss og byrja fyrir letið í úi. Ver ég hýri svo eitthvað ísla bæk innsjóðisnar. Punkt áinu sjóðu. Og mikið dirfi og í trunnu. Og mikið dirfi og í trunnu sem er af Kristi Jesus, segir vers 13. Áinu sjóðu punkt. Legg mest til þá þú leitar eftir snér, þá það ting sem kunni dæðast við sjæ. Sjæ eða 21. Sjæ og 21, sagt það? Ikki 22, ikki 20, ikki 19. Nói. Fyrst þú orði, ok, það byrja herfra, það endar her. Lægum að teka, hvað kannu finna? 8, 2, 3, 4, 5. Þá þú er líf, her enda það, svo enda það, svo það eitt tal sem kann dæðast við sjæ. Sólis Guds orð. Hatt Guds blueprint og bara lojaraskap. Tætti og fylgji tói. Eða kundi genga spilnaknir og slóbrotji og spela skoibut og genga som nekkir spottarar og blottarar fyrir mútt við komand sér ditt spilnækjen að somul. Andlega sér, spilnækjen. Ikki uilætin Guds myndilöka. Guds myndilogi hefur að minnstur. Að minnstur. Það hefur en form. En afvísan struktúr. Konu fæltu undir. Bötninu undir mamminu. Sólaus. Sæstu eina familjumynd af en vekrari tjatnu familju frá 1905 og til anna trúbóra pæru og tjekki að alltaf annað sent út, svo sagst du mannen, kjurstu og slipsu og svona, og konan, hún sinni minni, og svo þú varst, og svo bötninni nýjast. Sagst du, og góð til að gjörsta svo að mefrin som regul, akkurat höttu større, konan kemur upp til öxlina tjónun, og her stendur hún. Ja. Og en mefur som fær, og en ordentlig konu i det. Han, jeg skal ikke si han heldigur, men han finner gull. Det ringt å finne. Jeg vil først ikke se et eller annet funnet enn. Jeg vet ikke om det finnes. Jeg vil bære seg hekser. Hekser. Og vestnandi hekser. Vestnandi hekser. Vastu nu jeg vi skjøtt alt trus om 2 år, og ta jeg vær smadrongur. Det som jenter ta snakka om og gjørt, og ta spalte vi dukker og dukk og hus og ta alt det her, og spalte mammer. Hva spalte? Ta spalte mammebøten. Og allt så ut. Jeg minns det vel, så da. Drangene gikk over bishon og fiskav og gentner var ikke vi her. Og vi skulle ut og boa og ditten og datten og spalt og cowboy og allt det her dvost. Mår det sånne jaktinstinkter, eller sånne der. Det var akkurat som jeg trenet seg til å bli vøye med over dvost. Og i öllum fyrir það ég var lúdil, það blíf gentir ekki spurtar um hvað fyrir karriéru það er allan það er að blúfa. Nói, það er, þú veist, svo mamma, og hvað verð mamma?
Mamma stendur kökjunn her. Og pappa, når han han lær boys. Hva gjør han? Når han timper med vår, han smyger, han pappa møyne sjøv med vår, pappa tørst. Tar vi for syrkjærne, og mamma når vi høyma. Hva mamma? Når hun stendur her. Hun støvsukar her, hun legger sammen her. Og hun får om han har vidtjønne koner nyrre. Hun var atter om han har løtt opp. Eller hun får til handels. Hatt det? Jeg har hørt i ångan spyrja at hva alle to har vært, jeg ætla meg å være løyari ui Bank Nordic! Eller løyari ui Bakkafrost! Eller Per løyari her, fyra 4000 månader. Nej. Är det ärvide? Det är där. Det är det ärvide. Jag har handen av hjärta. Jag har inte skött om mina kono. Som var eller drömde om att vara. Stjauri här och stjauri här och vara och ha allt fölk og vera loge stjauri her av toppen hon her og så finnst jeg sålut Asenheim som er tjekk og følte med Lutland fyrir pakkade jeg veit på at Guds år sigur for aminningar te hefur til ungar konur. Det är inte att det här, att här ska söka karriär. Jag vet hur er för syrkare till er mävaren. Till er inte konan. Bötnen ni har bruk för synare, mamma och hojma. Det har inte bruk för 30, 20, 15, 12, 5 pedagogon. Inte in och i eja. 4 Timotheus 5, 8. Men om nekar skaffi ikkje fyrir sunnen egnu, og ser stekli av taumun av sunnen egna huse. His own house. His own house. Ikkje her own, men his own house. Så stenda, han hefur evnokt a trunna, og verri enn en vantryggvande. He hath denied the faith, and is worse than an infidel. If any provide not for his own, and especially of those of his own household, the house, he hath denied the faith and is worse than an infidel. Mavurin for syrjarin. God skapte Adam til at arboja. Han segir da vian, arna gavun og konu, fer og passubanda gæren her. Fer og djevet er omsjån vi. Urstagar etens at rötja han. Adam hei arboi, Arna fekk Evo. Og Gud segi omgant vi Evo at hon skulle nekka som helst, annan til at hon skulle oia bøten og passa bøten og vere mamma. Eva merste mamma. Tid Evir, tid mammer, tid ikkje forstyrrjarar. Skulle du nekka du finnst jönna konu, så skulle du gjørsjo vel over heimagengandi all løyve. Inntil bøtnen trøllvaksen, inntil bøtnen færre høymann fra, 18-20 år. Det skulle være hennes første oppgave. Og det skulle ikke færre av bøtnager. Titus. Nå færre djevast. Lykke å lese Titus. Titus 2. Men tala til Torlutir som søma høylnamare gudslæru, at hinner aldra av menn veri edruelir, virelir, frahaldande, høylnamare i tryggv, og velvild, og tålmau. Hinner aldra av kvinnor luga løys, at her veri og etfer så som sømer høyla løyga. Ikkje falskir akærarar, ikkje gjevnar til negg vun, fralærarar av gauun lutum, at tær mig að læra hinar ungu kvinnur at vera edruligar, at elska ekta menn sunar. Konur mú lærast at elska ekta menn sunar.
Og í dag mútu að lærast það við turbokraft, því ongjum þú það. Þú sært ongjandi til að hann meður skal lærast að elska konu sína. Og ég kenni ongan mann som tar ég snart við hann bæktala sinna konu og tósar illum sinna konu yfir mér. Ég upplifði aldrin. Men ég veit til að það er konur er saman í bindiklubbu svo spilla það sinna menni út. Að elska ekta menn sem það mú lærast til að gjör svo vel elskit ykkur menn. Að elska bönnsuinu. Gjör svo vel elskit ykkur bönn. Að vera hausamar, kuskar, passarar vi hús. Keepers at home. Mamma mun veri hús, oma veri hús, lengi oma veri hús, alla konar veri hús. Holt at lata með evu. Þetta spildi nú þetta er farin að lærbóis. Og svo hann tar er familja verið upplösning. Skilsmissa, atna skilsmissa, atna skilsmissa. Og det konar som rúma. Det er forhekslega av satan. Lutnar fyrir sunnun egnu ekta mannun. Et Guds år veri ikkje Guds botta. Tid av orta gjerra það, gjerra það kun undikra menn. Hvis du ikkje gjerra það, så det nekrar helvidis hekser. Gjerra svo vel. At det sista skal du teka bokstavlega. At det ikkje en øyur. At det kva du erst. Jeg segi nok at vi var jande biskopen som stod ikkje i ramsen i øynar konu mevur. Men det passer slett ikke. Hvis vi leser Gjerningarapostlarna 8:20. Til að skrifa stendur í Sálmabókinni, let hansara bústa vera ötnan og let ongan mann byggva her úi og hansara biskups embæti let ein annan teka. For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate and let no man dwell therein and his bishopric let another take. Det vil si at apostlene etter å være apostler til øsene til at de var biskoper. Til å ta Jesus var ferdig så ble det til biskoper. Han stendte alt som Judas og Matthias var valgt i hans sted. Men her sier du at det er alt i kaltkinn. Så har vi sagt for kjært at det ikke stender at han skal være øynar kunne med vår øsne. Tøy at i 4. Timotheus 3:8 her stender det. 3:2. En biskoper må være avlastande, ekta med vår øynar ekta kunne, så det stender langt her, så jeg vil være mismalter. Han skal være ekta med, så at Bæg elstar og biskupar og degnar eru altså menn til þess að vera ekta meður eins og einar ekta konu. Einar konu menn. Svo hattir það, tjér svo vel.